Velkommen til runde 5 av Miss Trigger Open nummer 5. Jeg heter Lars-Petter Radik, kommenterer sammen med Torgeir Lebesby, og ja, dette her blir litt spesielt, for som dere kan, allerede kan se på skjermen her, så ser dere nå at det er undertegnende selv som sitter til høyre i bildet. Og det blir jo litt spesielt å skulle kommentere egen innsats på kamera. Men sånn er det, her sitter vi, det er vi som er tilgjengelige for dette i dag, og ja, det tror jeg kommer til å gå helt fint. Jeg skal altså nå spille mot Thilo Langensteiner, som er på Grønnhvit Megamorph, så langt 2-1-1 i dagens turnering. Jeg befinner meg på 2-2 og spiller for Pop 8, og var sånn sett den... Dette var den matchen det var naturlig å putte på kamera, for vi spiller begge for topp 8 her. Jeg kan gå inn med en seier, og hvis ting går min vei i andre kamper, Thilo er sannsynligvis garantert inne med en seier her. Og vi skal med en gang kikke på dekklistene vi har å jobbe med. Begynner på venstre side med Thilo. Dette er kjent og kjær grønnbit Megamorph med 4 Dem Protector, 4 Deathmist Raptor, 4 Warden of the First Tree, 2 Hidden Dragon Slayer, 2 Nissa of Asmund Seer, 2 Whisperwood Elemental, 3 Wingmate Rock, 4 Dromokas Command, 2 Silk Wrap, 1 Valorous Dance, 2 Gideon Ally of Zendikar, 4 Hangerback of Walker, 1 Avatar of the Resolute. Ingen store overraskelser her, Torgeir? Jeg liker jo kanskje å spille flere Gideons, men det er en metakoll, tror jeg, at han har færre Gideons inne. Den avataren gjør mye mot alle disse Dark Jeskai-dekkene. Mm. Så ja, tipper det er det som er årsaken. Mm. Mens unge Radik til høyre her, han jobber med 4 Gideon, Ally of Zendikar, 2 Silk Wrap, 2 Wingmate Rock, 1 Murderous Cut, 2 Dem Protector, 4 Warden of the First Tree, 4 Absent Charm, 4 Anafensa of the Foremost, 3 Dumokas Command, 4 Sea Trino og 4 Hangerback Walker. Dette er kjent og kjære Absan for de aller fleste, og vi ser jo at gameplayet nå er i gang her. Det er... Ja, det skal fetches, det er standard, og vi kommer ikke unna all denne fetchinga. Og en tapped Canopy Vista er åpninga for min del i denne matchen. Ja, det er jo litt sånn merkelig hvordan Vincent Dieft er den dårligste fetchen i denne dekken. Det er interessant, ja. Ja, den henter ikke sort, den henter... ikke, hvis du har rød for splash, så henter den ikke det heller. Mm. Mens Flooded Strand kan hente sort mana med Sunken Hollow, og selvfølgelig grønn og hvit mana med Canopy Vista, og for så vidt også Plains. Og så har du da Wooded Foothills, som henter Smoldering Marsh, Canopy Vista eller Basic Forest. Jeg ser at jeg har den litt kjeitete åpningen med en tur 2 Warden her av Canopy Vista. Absan, sånn det spilles ut i standard nå, må ofte gjøre litt kjeitete manavalg. Det er alltid en utfordring å vite hvilken rekkefølge det er riktig å sekvensere landene i. Jeg ser at Warden her også uansett nå svares av en Silk Wrap, og follow-upen min er en Anafensa the Foremost. Ja, Anafensa er jo et kort som jeg har blitt mer og mer entusiastisk for å spille i standard igjen. Det er mange dekker den gjør mye mot. For eksempel her, om vi skulle ha litt combat mellom disse to dyrene, så vil da faktisk den ene forsvinne helt. Mm. Ser at svaret jeg velger å bruke på Thilo sin Deathmist er en Silk Wrap. Det er godt å bare få Raptoren i eksil og smekke inn for 4. Hvem liker du egentlig best i denne matchupen, Torgeir? Absan eller Grønnhvit? Jeg må si at jeg tror Absan er favored. Jeg har spilt en del Green Might Megamorph, og dekken føles veldig kraftig. Den har veldig god mana, men jeg tror det sorte du har i den mye hardere moven er verdt det, og jeg tror også at Anafensa og Rhino gjør at midgamet er bedre for Absan. Men jeg tror du likevel er avhengig av å holde et godt press. Jeg tror Absan foretrekker å spille som agrodekket er, og at Grønnbit gjerne grinder bedre hvis spillet skulle gå skikkelig lenge med sine ekstra Dem Protectors og potensielt Raptorer tilbake fra graven. Så at jeg velger å slå litt aggressivt med... Eller ikke aggressivt, men dette er et helt greit angrep med Anafensa, og follow-upen er drømmen, gode gamle Seed Trino.
Ja, CTrain, det kortet der, det har jo sett mye, mye, mye spill siden Cannes kom ut. Det kommer til å se mye, mye, mye spill frem til mai neste år. Det kan vi egentlig bare garantere. Det er ikke mer enn kan be om for fire mana i standard, mener nå jeg. Ser at jeg befinner meg nå på 21 liv og har allerede Tilo på 7. Og kan du si at måten jeg valgte å spille det gamet på, er at jeg så meg selv som beatdown. Fryktet at Tilo skulle få lov til å stabilisere og begynne å grinde med raptorer og demoprotektorer. Og at jeg ønsker å få inn så mye skade som mulig der hvor det lar seg gjøre. Tilo legger en Forest for tur, er nå på 5 land. Og er det et kort som bryter med Mirror, så er det selvfølgelig en Raida Wingmate Rock. Ser ikke på det her nå hos Tilo. Han har bare en Hangerback og en Avatar of the Resolute, som her får lov til å komme i spill med en counter pga. counteren på Hangerback Walker. God synergi. Vi ser at på hånda di så har du da et svar på det kortet du har som ligger i silksonen. Det er vel en warden, hvis jeg ikke tar feil. Ja, så en mulig linje her er å få Tilo til å ofre sin Silk Wrap, sånn at jeg får Warden tilbake på min side. Jeg tror også at jeg overveier muligheten for å aktivere en av personlandene mine. Men jeg er vel ganske sikker på at jeg skal bruke Dromokas Command til et eller annet fornuftig. Ja, den avataren den er nå en 4-3 reach, hvis jeg ikke tar feil. Det tror jeg du har helt rett Er det i. noe vigilance og sånn også greier, er det ikke det? Ja, trample. Trample er det, ja, riktig. Skal vi se, isteden så blir det da En enda silk en wrap. seal trap. Og nå føles det relativt trygt å bare smekke inn, hvis jeg husker riktig, med tanke på at jeg sitter med Dromokas Command. Anafensa Trigger gir meg en counter på Rhino. Det er ikke mye du kan frykte her for en grønn eller en hvit heller. Det Nei, og det er nettopp det at Tilo er tappa lavt. Du ser den fordelen jeg vil påstå at jeg har hatt av å være on the play her. Er jo at du også nå ser på kraften i Dromokas Command hos den som har initiativet. Du ser også at Tilo har faktisk rock på hånda. Så Tilo hadde Tilo vært on the player, så hadde det vært rock som hadde kommet på siden hans isteden. Det kunne vært tøft for meg å skulle håndtere på Så play draw tror jeg har mye å si. Ser nå at Tilo bare velger å kaste alt foran Anafensa og gi meg en veldig god anledning til å bare nå counterfighte nesten hva som helst. Jeg tror ikke det spiller noen stor rolle hva det er som det fightes med. De to andre dyrene som blir værende igjen, kommer uansett til å dø. Og Exiles, så du får da heller ikke Ikke noen hangerback hangerback tokens. tilbake. Og det holder for Tilo, som bare velger å scoope opp kortene. Så 1-0 til meg. Det Ja. er selvfølgelig god stemning for min del. Ja, hva tror du har tenkt til å sideboarde Hva her, da? tror jeg har tenkt å sideboarde? Kan du raskt se på hva det er jeg har valgt å spille i mitt sideboard her? Det er én Dem Protector, tre Duress, en Silk Wrap, en Sorin Solemn Visitor, to Search of Righteousness, to Tragic Arrogance, to Transgress the Mind, to Ultimate Prize og en Wingmate Rock. Vi skrev jo til og med sideboard guide, vi, og det ser du at jeg fisker opp fra sidelinjene her nå, så vi var på 75 av 75 kort på Open nummer 5, og hadde en plan for grønnhvit Megamorph. Og hvis jeg husker riktig, så innebar den i hvert fall å ta inn to Tragic Arrogance. Jeg tror også vi var enige om at det var riktig å ta inn to Transgress the Mind. Og en ekstra Dem Protector, og selvfølgelig Wingmate Rock, som bryter opp Mirroren. Mens det vi ser på kuttet, er kort som krever mye mana. Sånn som Warden, som det finnes veldig mange gode svar til. Og kanskje også et par hangerbacks, da vi ikke har lyst til å grinde like mye som Tilo. Utfordringen med hangerback i denne matchen her er jo det at du ser Silk Wrap på andre siden. Ved å kunne spille Silk Wrap på hangerback, om ikke motstanderen har en Gideon emblem i bordet, så ser du på å gi motstanderen protection nærmest mot å bli bedt om å ofre en enchantment. Og det Jeg tror også at en kan fint komme med et godt argument for å shave noen Dromokas Command on the draw her. Vi nettopp så hvor kraftig det kortet nå kan være on the play. Tro meg, on the draw så er det langt verre. Tilo, han jobber med fire Search of Righteousness. Han er klar for rød X. Han har også en Valorous Stance, to Tragic Arrogance, to Silk Wrap, to Evolutionary Leap, en Mastery of the Unseen, en Whisperwood Elemental, en Arashin Cleric og en Dragonlord Dromoka.
Ja, her er jeg litt mer usikker. Han vil vel fort i hvert fall se på silkwrappene, at de skal inn. Og siden han er dekken som er den tregere dekken, så tror jeg også at Tragic Arrogance-ene kommer inn. Jeg lurer også på om Dragonlord Dromoka er veldig vanskelig å deale med. Samt altså ta inn en tredje Whisperwood Elemental. Jeg tror ikke jeg liker å ta inn Mastery on the Unseen og Leap i denne matchen her. Jeg tror ikke det. Og så kan du også faktisk se på Valorous Stance. Så det er jo en god del kort som kan finne veien inn. Han har jo allerede en stance i dekken, så jeg er litt usikker på om det kommer inn, altså. Det har gode targets i Anafensa og Siege Rhino, og for så vidt også Wingmate Rock. Mm. Selv om Rock ofte uansett er et problem hvis den raides ut. Jeg er også usikker på Evolutionary Leap og Mastery of the Unseen her. Jeg tror faktisk jeg liker de ganske godt. Tror Tilo Finn kan se på å også kutte noen av disse mana-intensive kortene med Warden of the First Tree. Jeg liker Hans Dromokas command bedre enn mine nå mens han er on the play. Ja, jeg tror at Warden er det av de aggressive kortene som i hvert fall kan gå ut. Jeg er litt usikker på om du har lyst til å ha en tredje Whisperwood, så jeg tror kanskje Whisperwoodene faktisk er dette er en matchup de ikke er spesielt gode i. Spørsmålet er hvor mye Tilo ønsker å grinde, og Whisperwood grinder godt, og er også et godt kort dersom jeg prøver å lene meg på Tragic Arrogance, da han da kan offre Whisperwood og få manifestet for alle face-up creatures som ender opp med å gå i graven. Det er et godt poeng. Jeg tror at on the play så tror jeg ikke du bør forvente for mye. Nei, jeg tror vi nesten må se hva Tilo har tenkt her. Ja, jeg kan jo røpe at jeg har en viss idé. Ja. Har du pondret litt inn i fremtiden? Ingenting som en ponder. Bortsett fra en brainstorm da. Nei, det er fint å være kommentator og vite at du automatisk har Scry 3 hvert upkeep. Tror jeg også sitter nå og vurderer disse Dromokas-kommandene mine og ser på å kutte noen av de, selv etter å ha konsultert vår svært presist forfattede cyborg-guide. Så et sånn generelt råd er å aldri lene seg for tungt på en cyborg-guide, men heller også bruke det du har av fornuft og intuisjon mens du er på en turnering. Du pleier alltid å være en fan av det å bruke en sideboard-guide. Er det mest veiledende, eller er det sånn at du alltid sideboarder hardt, kort for kort? Det kommer selvfølgelig veldig an på dekken, men jeg tror generelt så er det viktig å vite at når du setter deg ned og tenker, så har du en helt annen ro når du sitter og tenker, kan legge ut dekken til motstanden og sånt, og når du tenker deg på hvordan du har lyst til å sideboarde i en tenkt situasjon. Når du sitter her i stolen, er du stresset, er du sliten, dette er kanskje femte runde i en åpen seriesturnering, for eksempel, er det fint å kunne lene seg på en sideguide hvis du ikke helt husker hva du tenkte når du hadde mer ro. Derimot, når du har sett flere kort fra motstanderen gjennom dekket gjennom første runde, du ser at det er en litt annen variant enn det du kanskje ville sett for deg, så er det greit å ha litt fokus på at du må tenke annerledes. Sier at spillet i game 2 er i gang her nede nå, Tilo on the play fetcher en Canopy Vista av en Flooded Strand, mens jeg åpner med en Shambling Vent. Hvis det er noen moral da med dette med Cyberguide, så er det at det er helt ok å skrive de på forhånd, for da har du ofte anledning til å konferere med andre spillere og tenke litt, kanskje teste litt, men vær også åpen for å gjøre andre endringer når du først sitter der og er på turnering, så de bør behandles som veiledende. Til at Tilo nå ser på en tur 2... ingenting. En litt treg start for Tilo her. Men det er ikke noe raskere borte på min side av bordet. Windswept Heat for tur. Det er ikke Dragon... Synes jeg ser en Hidden Dragon Slayer her, ja. Så er det en... Jeg tror han kommer til å spille der, ja. En Lizard. Raptor er slitsomt, det. Mens jeg må tenke litt og konsultere hånda før jeg finner ut at det riktige her er å fetche på en steppe.
Ja, utfordringen med disse personnavnene når du da spiller fetcher og basics er hvordan du skal time fetchingen. Skal du fetche en duel og så sitte der og ikke kunne fetche en ny duel? Skal du fetche basic, håpe at du finner basic til og dermed kunne fetche en tapt duel? Det er mange sekvenser her som er vanskelige. Du ser at jeg også faktisk her nå velger å hente basic foresten, og hvis jeg husker riktig så er det fordi at jeg har nå en viss idé om hva de andre landene mine er, og jeg ønsker å få to basics i spill for å så skru på de andre fetchene mine, tror jeg er resonemanget mitt. Så nå henter jeg nå da en basic planes og får Anafensa i spill, og alle fetchene mine fra nå henter duels. Jeg er litt usikker på om hvor godt det resonemanget er, men det var i hvert fall linja jeg endte opp med å bruke. Og her kommer Valorous Dancen vi har snakket om, som enkelt og jeg tar ut av Anafensa, og Raptor kommer inn for tre fra Tilo. Her kommer også en Warden of the First Tree og en Wooded Foothills. Så en god tur for Tilo, som nå har initiativet. Se at jeg sitter nå med en av disse omtalte Dromokas-kommandene, har også en Seed Shrine på hånda, og kan nå bare spille Prairie. Ja, jeg kan fetche nå for enten ja, for en Canopy Vista regner jeg med er fetchen jeg kommer til å gjøre her. Og Rhino inn og trigger. Ja, alternativet da gir i hvert fall dobbelt grønn. Alternativet er jo å hente Hollow sånn at du har dobbelt sort, men jeg tror ikke det er mye vits. Jo. Det er visst det. Ja, da har du dobbelt hvit, dobbelt sort, men ikke dobbelt grønn. Nei, og er det noe man trenger dobbelt grønn for, så er det i så fall den protektor, flip den protektor. Og vi har jo, altså jeg skal ikke skryte på meg uendelig med forberedelse for dette turneringen, men det er en mening med alle fetchene som gjøres av spilleren til høyre her. Og det garanterer selvfølgelig ikke feilfritt spill. Ja, kan godt være at du har en grønn kile til i hånda, og i så fall så har du jo det du trenger. Ja. Med sort så har jeg i hvert fall muligheten til å aktivere Shambling Vent. Ja, det kan fort bli aktuelt. Den Shambling Eventsen er jo overraskende. Synes jeg, da så vi at Valorous Dance faktisk kom inn, at vi hadde to. Det å kunne gene liv er, hvis det ståler ut, det å ha et land å kunne benytte seg da. Nok en god tur for Tilo, som smekker inn for 6 skader her. Tror jeg at jeg nå glemmer å oppdatere livterningen. Det skal vi se om vi får gjort noe med ganske, ganske snart altså. Skal ha tatt 6 skader og skal være på 11, hvis jeg ikke tar feil. Jeg tror det er riktig. Shambling Vent for tur. Da tror jeg vi ser på en muligens en Anafensa til her, ja. Holder opp en Murderous Cut, om det skulle være aktuelt. Det er vel det eneste playet som er mulig. Nå må jeg ærlig innrømme at jeg ikke helt husker hva jeg sitter med på hånda her, men jeg føler jo virkelig at jeg er i trouble. Og ikke har anledning til å ta for mye skade. Ser nok på å kaste Anafensa foran her, men velger likevel å ta skaden, så det tyder på at det er har nok en plan. Her kommer en post-combat Gideon fra Tilo, som da sannsynligvis lager en token. Jep. På 8 liv så er du død på mange fronter her. For, ja, nei, jeg er ikke komfortabel i nåværende situasjon, det må jeg ærlig innrømme. Absan Charm tror jeg det er den beste drone du kan ha her faktisk. Da har du muligheten til å deale med en Gideon om Gideon skulle aktiveres. Murderous Cut og Absan Charm, men jeg tror ikke du har noen av kortene i hånda. Nei, jeg tror det jeg ser på nå er muligheten for å bare slå ihjel Gideon. Og velger her å ikke aktivere noen Manlands eller noe som helst, men bare slå. Og Tilo bare aksepterer det. Noe som forundrer meg litt, at han ikke i det minste kastet en token foran. Og når follow-upen min da er en Raid of Wingmate Rocks, så er jeg jo faktisk i ferd med å stabilisere her. Ja, nå har du sort mana tilgjengelig fra Wooded Foothills også, så Tilo må fortsatt spille rundt en Murderous Cut. Hvis han skal respektere noe, så er det et naturlig kort, ja. Wingmate Rock er jo kortet nå som bare bryter opp Mirror. Her ser vi nå at min egen livstotal også oppdateres. Jeg på 8 og Tilo på 14. Ja, jeg tror det fortsatt er aktuelt å godta en blokk her. Det å offre 3-2 flying tokene er en mulighet. Du vil ikke ha den på bordet hvis han har en Dromakas command på et senere tidspunkt, og kan da
være sikker på å fighte. Så det ser ut som å være traden, og da at den forblir i eksil. Så tankegangen her er jo bare å bli kvitt Raptoren mens han offensa er i spill. Kan, det var selvfølgelig en viss mulighet for at Tilo hadde ja, en eller annen Dromokas command for eksempel, som kunne tatt ut han offensa mid-combat. Det var en sjanse jeg valgte å ta der, med tanke på at ja, Raptor skal i det minste forlate battlefielden. Fortrinnsvis så ender den i eksil. Kommer en N-step fetch, sannsynligvis for en smoldering marsh, eventuelt en canopy vista. Det bør jo være en marsh, tror jeg. Mm. Nei, du har, da har du fire sort, så det... Da, jeg regner med at du fortsatt da har en grønn på hånda, eller så er jeg litt nysgjerrig på hvorfor du velger ja, nei, fortsatt fetching. Jeg tar gjerne kritikk på fetchinga mi. Men med Deathmist av bordet og en Raider Wingmate ut, så ser det jo liksom ut som om jeg er i ferd med å ta meg inn igjen her. Ja, jeg lurer på om du ser på å aktivere land og spille... Legger opp manaen for det i hvert fall. Kan det eventuelt også være mulig å betrakte det som Rhino mana? Ja, det er jo litt sånn, det er jo ikke noe maske hva du spiller her da. Det der er nok en Silkwrap, selv om det er litt vanskelig å se i bildet, som skal få Warden vekk. Det er en av grunnene til at jeg ikke liker Warden så godt i matchupen nå, er at Tilo nå endte opp med å investere totalt 3 mana i Warden, og så svares den veldig lett nå av min Silkwrap for 2 Anafensa trigger, og her har jeg litt å tenke på for hvor counteren skal gå, for hvis jeg legger counteren på Shambling Vent, så har Tilo fortsatt en rimelig overrated dobbeltblokk på venten. Kan også se på å dobbeltblokke Anafensa for å bli kvitt henne. Og en counter på rocken er litt sånn, tja. Jeg liker veldig godt å putte den på venten. Du, hvis han dobbeltlokker her, så får du tatt ut dette av dyrene. Og det som er at det beste dyret på bordet akkurat nå er rocken uansett. Det å putte enda mer på rocken og så bare miste han til en removal er i hvert fall ikke noe som lokker meg så veldig. Så jeg til og velger å gå for dobbeltlokken på Anafensa. Han er et av de kortene som er mest problematisk for ja, for så vidt både grønn-hvit og også UBI Aristocrats i nåværende standard. Så, men jeg sitter nå igjen da med personlandet mitt med en ene encounter og en Wingmate Rock som jeg også hadde en trigger på her. Gikk opp til 10 liv og er rimelig komfortabel i nåværende board state. Her kommer det en facedown Dem Protector fra Tilo. Mana klarer seg å hente tilbake, og da er det jo da ingen... Lizards i graven som kan flippe, men han har en i hånda som på et senere tidspunkt har lyst til å kunne komme tilbake igjen. Mm. Jeg tror nok samtidig han ikke har tid til å vente for mye, at det er vel... For min del også, det siste jeg ønsker nå er å gi Tilo mer tid. Jeg har han nå på en rimelig lav livstotal. Jeg ønsker å få representert Lethal så fort som overhovedet mulig. Jeg sitter nå og overveier ting han kan plukke opp i graven. Har en Siege Rhino klar på hånda, så ender vel opp nå med å bare innse det at nei, det beste vi kan gjøre nå er et neshorn, sånn er det ofte, så ingen aktivering av Shambling Vent. Gå opp til 11 for Wingmate Trigger, få Tilo ned til 5, så få han ned til 2 med Trigger fra Siege Rhino. Ja, Siege Rhino viser seg, ikke sant? Det er alltid en mulighet for å få ekstra tid fra en Siege Rhino som samtidig legger press. Mm. Ser også nå at jeg forsøker etter beste evne å holde Dromokas command mana oppe. Ender opp med å få til det med en Shambling Vent og en Forest. Ender faktisk opp her med å i stedet spille Gideon framfor å spille en Rhino. Jeg tror resonemanget mitt for det er at jeg sannsynligvis klarer å skvise inn 2 skaler på et eller annet vis, og så har jeg Rhino for Lethal. Så er jeg også selvfølgelig klar over at det er til å se på å plukke opp Valorous Dance fra graven. Det er et kort som svarer Gideon dårlig, men Rhino godt. Ja, vi vil bare Lightning Helix etter combat neste tur. God vei for å komme seg gjennom denne. Jeg hadde et vindu der nå til å spille Dromokas commanden jeg har på hånda for å fighte Dremp Protector før Tilo sitter med Valorous Dance på hånden igjen.
Jeg kan ikke helt gi deg en god forklaring, men jeg velger å bare holde kommanden og heller vente på at han handler først. Ja, du har tre dyr og pluss et personland på din side. Jeg tror jeg liker å vente her. Det skal til for at Tilo kan spille flere spills, og Tilo er uansett den som må reagere her. Nå ser vi, ikke sant, et spill du ikke trenger å reagere på, og hvis det da kommer en Valrus stand senere, så kan du svare den. Og man har en Murderous Cut i tillegg. Det har han selvfølgelig da ikke. Skal godt gjøres i grønnvitt Megamorph, tenker jeg. Men ikke sant, noe sånt nå ville da kunne gjort at du måtte gjort noe annerledes. Men mot grønnvitt så vet du at det er veldig lite removal som kommer instant speed. Så turen går tilbake. Jeg vet at Tilo sitter med Valorous Dance. Og jeg tror linja jeg ser på nå er bare å smekke opp Gideon og gå til combat. Legger et land for sikkerhets skyld. Jeg pleier å like å ha mest mulig mana tilgjengelig. Så når vi skal trade litt ressurser her nå, og tror jeg ganske raskt nå bare ber til om å få gå til combat, og at han ser på å knekke stansen før jeg får trigger på wingmate. Combat. Beginning of combat. Stans fuggeren din. Ja, så skal vi kanskje nå respondere på det her, ja. Stance ser jo da på toughness. Må ha 4 toughness eller mer. Jeg er ikke helt sikker på hva du prøver å oppnå her nå. Ja, du skal selv fighte og legge en counter på 2-2. Jeg vil ha counter på Knighten, sånn at Knighten kan slåss med Deathmist, og så fighter jeg fuggeren med den protektor, og slår nå for masse skade, og tvinger nå blokken fra Tilo. Ja, Trumpen, han må blokke Gideon her. Gideon er 5-5, han, ja. Det er sant. Så, godt spill. Så har jeg nå Rhino da, for litt sånn, så fort han har tatt skade. Så 2-0 til Radiken fra Østfold, det er ikke gærent det. Så jeg gir meg selv en sjanse til å nå topp 8 her. Mild spoiler alert, så sitter jo jeg i kommentatorbua under topp 8, så dere skjønner selv hvordan det gikk. Matchene på de andre bordene gikk ikke i min favør, dessverre. Heldigvis så trives jeg godt som kommentator, særlig sammen med deg, Torgeir. Ja, takk. Ja. Jeg trives jo ikke like godt i kommentatorbua som deg, men... Og for å gi deg, du er ekstremt talentfull, og en flott Patrick Sullivan. Ja. Jeg tenker vi, mens det ryddes på bordene, så dere som ser dette i kronologisk rekkefølge får kose dere nå med topp 8 med live kommentarer fra bua på Escape. Så ses vi snart igjen med mer innhold her på mrgaming.com. Når dette her er postet, så er det jo da mulighet til å gå tilbake på våre nettsider og lese metagame breakdown, lese topp 8. Alt ligger av informasjon der. Så kan man velge hvor mye man vil lese av det før man har sett topp 8-kampene. Men informasjonen er tilgjengelig på våre nettsider. Så er det selvfølgelig snart open med Modern, så følg med på nettsidene våre, mrgaming.com, for mer informasjon. Så ses vi ganske snart.